Hvis du sykler litt smart, så kan du komme lenger på en opplading. Gir ned, tråkk raskere og hold minst 25 km i timen. Elsyklen den kutter motorkraften mellom 25 og 26 km i timen, slik at sykler du fortere enn det, så sparer du strøm. Hold jevn hastighet. Hvis du sager ned og skal opp i fart igjen, så bruker du ekstra strøm. Hvis du ser at det minker faretruende på strømmen i batteriet, så still ned hjelpenivået. Da må du tråkke mer selv, men du får i alle fall hjelp helt hjem. Så er det viktig å huske at økt vekt gir økt strømforbruk. Det er fint å ha sykkelveske, men ikke ta med deg mer enn du behøver på turen. Når du sykler langt, er det kanskje fordi du skal besøke noen. Ta med deg laderen og lad batteriet mens du drikker kaffe og prater. Hvis du lader i en time, så får du inn ganske mye strøm på batteriet. Hvis du skal ut og sykle i kjølig vær, så er det lurt å oppbevare batteriet i romtemperatur, slik at det er varmt i alle fall når du starter på turen. Her ser du de to hovedtypene elsykler. Den sykkelen har, den har motor i forhjulet, den har rotasjonssensor. Det vil si at motoren får strøm når trøene går rundt, selv om du bare tråkker i løse lufta. Den harde sykkelen har, den har krankmotor, det vil si at motoren sitter ved trøene. Den har momentsensor, og det betyr at sykkelen kjenner hvor hardt du tråkker på pedalene. Når du skal opp en bratt bakke, så må du tråkke hardt, og da får du mye hjelp. På slettene derimot, som du ikke tråkker så hardt, da får du lite hjelp, og du sparer strøm. En sykkel med krankmotor og momentsensor utnytter strømmen mer økonomisk enn en sykkel med hjulmotor og rotasjonssensor.